Flisa mot den rutinerte ringreven Petter Eriksen fra Indre Østfold. Og dette her, mine damer og herrer, det kommer til å bli så spennende. Det kommer til å bli så bra kjøring. Det kommer til å være tekstbok. Se på dette her! Det er helt sjukt! Det går ikke an å kjøre bedre! Og det plass til spennende. Og Petter Eriksen er først inn i svingen. Han har også 1400 hestekrefter. Helstad ligger rett over 1000. Se på det her! Helstad ser ikke noen ting å kjøre i blinde. Han kunne like gjerne kjørt på skinnen. Allikevel så går det ikke an, ass. Det å holde 120-130 km i timen når du ikke ser innsiden av din egen bil på grunn av røyken fra bilen foran, da har du enten så har du så store mentale problemer at du skal være innlagt på psykiatrisk politifri, eller så har du så mye hår på brystet og så store baller at ja, jeg har ikke ord. Og det er sjelden blir jo nøsk. Der kjenner jeg, nå har jeg en hvilepuls. Jeg kjenner jeg har en hvilepuls som er på høyde med at jeg løp 4,2 kilometer med 7 hils.